Drømmer du om god plass og landlig beliggenhet ved fjell og sjø? Da har vi nå en spennende mulighet i Tingvoll kommune. I tettstedet Gyl i Gylveien 10 selges det nå en enebolig som også egner seg godt som fritidsbolig, med uthus, veranda, hage og solrik beliggenhet. Bygningen er omgjort og påbygd rundt ca. 1980. Indørs finner vi en romslig stue med stor peisinnsats for hjemmekvelder med peiskos, store vindusflater og koselig spisestue med vedovn. Det praktiske kjøkkenet har enkel innredning, og både kjøleskap og komfyr medfølger i handelen. Badet er praktisk og innholdsrikt, med dusjkabinett, innredning med servant og badekar. Det er også utgang til egen veranda. Boligen har totalt 5 soverom, og flere av disse kan by på godt med lagringsplass. Gangen i andre etasje benyttes i dag som loftstue, og det er en trivelig gang med egen utgang mot vest. Nyt livet på landet med egen hage, lun uteplass og fin beliggenhet. Herfra er det kort vei til fjell og sjøliv, samt bare en kort kjøretur til Tingvoll sentrum. Synes du den gjennom denne ser interessant ut? Ta kontakt med meg. På 454 16 750 eller oystein@viseiendom.no.